Sporvekslingsmorder. Mennesker står på sett og vis i sentrum av en mengde spor, litt som en jernbanestasjon. Du har et familiespor, et vennespor, et arbeidsspor, og hvis du blir drept, så skal man gjerne finne morderen på et av de sporene som går frem og tilbake. Det er et tema i sporvekslingsmordet, og man må veksle ganske mange ganger frem og tilbake for å finne det riktige sporet.